Soundcheck. Lydsjekk. Hører alle meg nå? Si fra hvis jeg skal gjøre noe, da, Garove. Vi bare skal stå her på stas. Det er ett minutt. Vi har lyd? Ja, ja, det er bra. Thank you. Kanskje vente til vi får de som skal si noe her. Da kommer vi. Ta på den. Karen, du får min etterpå. Gi meg tinn, du, Garove. Ja, vi har kontroll. Ja, Karl foran meg. Velkommen til åpen time på Ullevål stadion. I går hadde vi et langt og godt idrettsstyremøte på Olympiatoppen, og i dag så skal vi presentere noen av de viktigste sakene som ble diskutert og behandlet på idrettsstyremøtet i går. Vi har med oss idrettspresident Berit Kjøll og generalsekretær Karen Kvalevåg i NIF, som vil presentere ulike saker. Først så vil Berit Kjøll si noe om enkelte saker som ble behandlet som dreier seg om oppfølging av protokoll fra idrettstinget. Det er både moderniseringsprosjektet, retningsmål, økt ung medbestemmelse og saker som krever offentlig handling, som Berit vil si noe om. Så ble det også diskutert et strategidokument, idretten skal, og hvor vi står hen i løypa på den saken, som Berit også vil komme litt inn på. Før hun vil avslutte med arbeidet som har pågått en stund, og som fortsatt pågår, og som gjelder innspill til idrettsmeldingen, som skal leveres til Kulturdepartementet i 2020. Dernest så vil generalsekretær Karen Kvalevåg si noe om medlemsutviklingen i norsk idrett. Mange spennende tall som vi har fått derfra. Før hun skal si noe om status på digitaliseringsløftet, et av våre virkelig store prestisjeprosjekt i norsk idrett. Hvor står vi der i dag? Og hva har vi i pipen i perioden fremover? Før hun avslutter med litt status fra internasjonale saker, internasjonale møteplasser, som NIF har vært til stede, og som vi skal være til stede de neste ukene. Så da vil jeg overlate ordet til deg, Berit, som vil innlede med protokoll fra idrettslinjen. Vær så god.
om den idrettspolitiske dagsordenen. Hvordan skal norsk idrett være den fremste til å sette agendaen på den idrettspolitiske arenaen? Og hvordan skal vi klare å samle oss og styrke innsatsen og derigjennom gjennomslagskraften og ha en tydelig retning på det vi ønsker å få et større gjennomslag på? Det er veldig viktig. Her har det vært gjort et stykke arbeid, og det har vært nedsatt en arbeidsgruppe. Og det har også der kommet vurdert hvordan, hvem, hvilke roller, hvem skal hvilket ansvar, og hvordan skal vi i fellesskap klare å bli langt dyktigere på dette området. Om langt mer synlige. Og dette handler om en av de tingene som en av mine fanesaker, nemlig hvordan skal idrettsbevegelsen ta en enda sterkere rolle i samfunnet, og ta en enda sterkere footprint i forhold til hva vi betyr i vår rolle i samfunnet. Så dette arbeidet er godt i gang, og her har man da definert roller og ansvar, og man også møteplasser er jo en av de tingene som også er viktig her for at man skal kunne møtes på tvers av kretser og særforbund, og oss sentralt i forhold til å bli enige om å kunne diskutere de idrettspolitiske sakene som viktige for oss som bevegelse. Og en av de møteplassene som vi har lagt opp til nå, som også ny, det en ledersamling vi vil ha nå i slutten av november, som internt for idrettsbevegelsen, hvor vi har invitert alle ledere, både fra kretser og særforbund og oss sentralt, for å diskutere hvordan kan vi sette agendaen i langt større grad, og hvordan kan vi samspille bedre, hvordan kan vi kommunisere bedre, og hvordan kan vi bli mer modernisere oss i forhold til hele denne organisasjonen vår, alle de ulike leddene i organisasjonen. Så vi ser veldig frem imot den samlingen, og her vil også da dette med møteplasser, valgprosesser, evaluering av idrettstinget og alt det som hører under der, det vil være en del av denne prosessen her. Så det var retningsmål 1, som en klar oppfølging av moderniseringsprosessen. Så har vi retningsmål 2, og det handler rett og slett om hvordan vi samarbeider med særforbundene, men ikke bare vi samarbeider med særforbundene, men hvordan særforbundene også samarbeider seg imellom. Hvordan skal vi kunne redusere belastningen på særforbundene i forhold til rapportering, høringer, og hvordan skal vi kunne få hele dette maskineriet til å bli mer effektivt og bli enda slankere i forhold til få ned kostnader også, slik at vi kan få enda mer midler ut i aktivitet. Alt det vi driver med handler om én ting, og det medlemmene våre. Det på en måte det førende for hele denne idrettsbevegelsen. Vi har også som en del av det prosjektet, så har vi også definert at vi skal gjennomgå en revisjon av forvaltningsordningene i idretten. Og det har nå la administrasjonen et konkret forslag til hvordan vi skal angripe det. Nå fremfor idrettsstyret i går, så vi hadde en god diskusjon på hvordan vi nå skal legge opp et løp som gjør at vi allerede på tinget 2021, det ikke lenge til, det har vi forstått, 2021 skal kunne klare å fatte noen konklusjoner basert på den revisjonen som nå skjer i forhold til hele forvaltningsordningen i idrettsbevegelsen. Dette et stort stykke arbeid, det komplekst, men det også veldig, veldig viktig for oss å gjøre det. Så det var retningsmål 2. Så har vi retningsmål 3, og det handler rett og slett om klargjøring og ansvarsforhold, roller mellom Norges idrettsforbund og idrettskretsene. Og her ser vi nå hvordan vi kan teamorganisere oss, og på ulike faktiske områder som viktige, som alle jobber med på tvers, eller alle har som oppgave å jobbe med, og hvordan vi kan se hvordan vi kan få dette her til å flyte bedre sammen, og også der blir mer effektive. Og her det noen av disse områdene som allerede i gang, men her vil vi skyte full fart på alle definerte områder i 2019. Så også her det gode prosesser og godt løp som lagt opp på det. Så har vi, jeg sier at alt handler om medlemmene våre, og medlemmene våre gullet.
Og hvordan kan vi nå sørge for at det blir enda enklere å bli medlem, å være medlem, og ikke minst være medlem hele livet i idrettsbevegelsen. Så dette prosjektet her ser på enklere tilknytningsformer i forhold til medlemsmassen vår. Her er det nedsatt en arbeidsgruppe som skal utrede de alternative tilknytningsformene, og den er satt sammen da med representanter fra særforbundene for å se på dette. Her er det også behov for, med utgangspunkt i dagens ståsted, å fornye og forenkle og bli enda mer attraktive der ute i forhold til medlemmene våre. Det skal være enkelt å være medlem, bli medlem og være medlem hele livet i idrettsbevegelsen. Det er viktig. Her har vi også satt i gang noen pilotprosjekter, blant annet med Brettforbundet har i gang satt et pilot, og Danseforbundet og noen andre forbund har også meldt seg og ønsker å være pilotforbund inn i dette arbeidet, og det er veldig positivt. Så er det en sak som også ble behandlet på idrettsstyremøtet i går, og det handler rett og slett om økt ung medbestemmelse. For de av dere som var på tinget, det var vel alle dere som i hvert fall er til stede her i salen i dag, så vet dere at der vedtok vi at nå skal vi inn i alle styrer i idretten, så skal vi ha minst ett styremedlem under 26 år. Og det gleder vi oss til å få på plass. Og her er det rett og slett nedsatt en arbeidsgruppe som da skal evaluere dagens tiltak og hente inn erfaring fra andre relevante organisasjoner på hvordan man skal utøve dette, den rollen best mulig. Og vi vil også da komme med anbefalinger i forhold til det arbeidet. Men det jeg ser for meg, et enkelt og tydelig bilde. Vi ønsker ungdommen velkommen inn i styre og stell i denne bevegelsen. Aller helst i absolutt alle organisasjonsledd, for de er jo våre fremste endringsagenter i forhold til både det å stille spørsmålstegn ved det som har bestått og er bestående, men også i forhold til det å modernisere og følge med i dagens samfunn. Så ungdommen blir og er knallviktig for oss. En ting er at vi er til for dem, men også få de ordentlig inn i systemet vårt i organisasjonen til å ha tydelige stemmer for å være med på den fine og spennende endringsreisen vi er i gang med. Og her vil det også bli lagt frem en rapport til styremøtet neste vår på dette arbeidet. Så det ser vi frem imot å få dette satt i system. Her ser vi også en sammensetning av den arbeidsgruppen som jobber med dette. Det er to stykker fra idrettsstyret, Elisabeth Faret og Sebastian Henriksen. For øvrig så er det bredt sammensatt både fra kretser og fra forbund og sentralt her i forhold til den arbeidsgruppen. Så til det var om moderniseringsprosjektet vårt og de enkeltsakene der som vi skal følge opp i forhold til idrettstinget. Så kom jeg til en sak som er kjempeviktig, og jeg var innom det innledningsvis, men det handler jo om nettopp hvordan vi skal nå jobbe systematisk inn mot offentlige myndigheter i forhold til å få gjennomslag for de fanesakene som vi har behandlet på idrettstinget, og som vi nå også har allerede selvfølgelig begynt å jobbe med. Det har vært jobbet over mange år med enkelte av disse sakene, men hvor vi faktisk ønsker å få et gjennombrudd i denne tingperioden på. Og der må jeg bare si helt overordnet at det jobbes veldig systematisk fra administrasjonens side i forhold til metodikken og med gode ressurser på hvordan vi skal kunne klare å styrke Norges idrettsforbunds posisjon. Det er ikke noe vi begynte på i går. Dette har vært gjort i mange, mange år. Men nå er vi her vi er i dag, og hvordan kan vi nå klare å løfte dette ytterligere? Dette handler om å bygge relasjoner, det handler om å bygge allianser, og det handler om å jobbe systematisk, og ikke, da tenker jeg ikke bare på oss her NIF sentralt på Ullevål, da tenker jeg på særforbundene, det tenker på kretsene, jeg tenker på alle de idrettsrådene. Hvordan kan vi nå lage et system på dette arbeidet, som gjør at vi alle beveger oss i retning av idretten vil, som er vårt strategidokument, og sikre at vi klarer å skape idrettsglede for enda flere gjennom politisk påvirkning og gjennomslag for fanesaker.
Og her gir jeg et eksempel på noen av enkeltsakene som er veldig sånn, aller høyest på vår liste. Det handler om doping, det handler om nasjonal anleggsplan, det handler om vare- og tjenestemomsen vår, og det handler om den norske spillmodellen, pengespillmodellen, og det handler om økonomiske barrierer, for å nevne noen av de sakene som vi har aller øverst på agendaen vår. Og her er det da laget rett og slett et system som dere kan se her. Jeg skal ikke dra dere gjennom det, men det er i hvert fall laget en metode som definerer da ved hjelp av noen fra idrettsstyret som jobber politisk og har den bakgrunnen, men også gode krefter fra administrasjonen, laget et system som nå gjør at vi er sikre på at vi når inn til de riktige politikerne i forhold til å sørge for at vi får gjennomslag for de aller viktigste sakene våre som skal sikre at rammebetingelsene til denne flotte idrettsbevegelsen blir enda bedre, slik at enda flere får lyst til å drive idrett i dette landet vårt. Jeg har det bildet på en modell. Jeg skal ikke dra det gjennom den, men det er vår metode i forhold til å si hva er aller viktigst, hva er høyest prioritet i forhold til nytte og i forhold til kostnad. Men saken her, jeg nevnte de sakene for dere, og vi har jo selvfølgelig enda flere saker, men det er noe med dette med momskompensasjon på idrettsanlegg, at det blir rettighetsfestet, at det er kjempeviktig for oss, men også på varer og tjenester. Jeg bruker å dra det eksempelet fra fjellbygda Hemsedal, som kanskje noen eller alle har vel en tilhørighet til en eller annen fjellbygd. Men det er jo ganske sprøtt når kommunen i Hemsedal kjøper en skimaskin, eller sånn løpemaskin, så betaler den ikke moms. Hvis Skistar, som er næringsaktøren i Hemsedal, kjøper samme løpemaskin, så betaler han moms, men får tilbake hele momsen. Hvis idrettslaget i Hemsedal kjøper akkurat samme løpemaskin, så må han betale moms og får tilbake noe av momsen. Det er jo ganske sprøtt at det skal være akkurat sånn. Så det er et eksempel i forhold til saker vi ønsker å jobbe med. Her ser dere protokollen. Jeg skal ikke dra dere gjennom den, men det er vedtaket fra idrettstinget. På idrettsstyremøtet i går i forhold til den saken. Så kommer jeg til neste sak, og det er idretten skal. Det er jo da en videreføring av idretten vil. Idretten vil er strategidokumentet vårt. Nå har vi også hatt ute på høring. Vi skal operasjonalisere strategidokumentet vårt. Og vi vet, vi husker veldig godt at det er langs fire områder vi jobber på i forhold til veivalgene våre og de strategiske retningene. Og det er livslang idrett, det er bedre idrettsanlegg, og det er flere og bedre anlegg, og det er bedre toppidrett. Og nå har vi gått ut til hele organisasjonen, kretser og særforbund, og de har kretsene også hatt ut på høring i idrettsrådene, i forhold til å sagt, hvordan skal dere sette mål? Hvordan skal dere prioritere å jobbe på disse fire områdene, sett fra deres ståsted? Og vi fikk dette da til behandling i idrettsstyret i går, og da var det slik at vi syntes det var så mye bra som hadde kommet ut av alle høringene. Det var 28 høringssvar, gode høringssvar, mange gode tilbakemeldinger. Så det vi sa i idrettsstyret er at vi ønsker at dette skal bearbeides ytterligere for da en endelig behandling i novembermøtet. Det er det vi har sagt. Det som kommer litt ved siden av, men som en del av det hele, men den var ferdig før disse fire, jeg går tilbake, de fire områdene her, så har vi det med anlegg. Den var jo ferdigbehandlet parallelt med denne planen ble laget, slik at vi i idrettsstyret, vi ønsker en presentasjon og en gjennomgang av den nasjonale anleggsstrategien. Og det at vi nå klarer å få en helhetlig plan på dette, det er viktig. Og etter å ha vært rundt og besøkt veldig mange ulike idretten, så er øverst på alles agenda er en felles ting, og det er anlegg. Og vi har et gigantisk etterslep, og hvordan klarer vi å hente inn det? For vi vet, ved å bygge anlegg, så kommer folk strømmende til, og det blir enda mye mer og bedre idrett. Så har vi siste, her ser det vedtaket på idrettens skal. Og vi kommer da til å behandle det endelig og vedta det i novembermøtet vårt. Så har vi siste sak jeg skal dra dere innom, og det er en utrolig viktig sak, og det er innspillene til idrettsmeldingen som vi fikk presentert der i går. Og det er jo en rekke temaer som vi diskuterte. Viktige temaer, og her har man jo jobbet med innspillsrunder fra Kulturdepartementets side, både inn mot kretsene, inn mot idrettsrådene, inn mot Norges Idrettsforbund sentralt,
og inn mot særforbundene. Og summen av det, alle de innspillene, det har Kulturdepartementet tatt med seg. I tillegg så skal de ha møter nå med barn og unge for oss å få deres innspill. Selv skal jeg ned til Grimstad være med på en sånn type innspillsmøte for å lytte til barn og unge der nede på hva de tenker. Men her ser dere på tavla her, så ser dere en rekke temaer som er veldig viktige. Og det som er vår virkelige, hva skal jeg si, overgripende bilde på dette arbeidet, er jo nettopp hvordan kan vi gjennom denne idrettsmeldingen, som er en helt unik anledning for oss, sørge for at idrettsbevegelsen tar en enda sterkere rolle i det norske samfunnet. Og vi tenker, hvis vi ser billedlig på FNs bærekraftsmål, så er det veldig mange av de 17 målene vi leverer mye på i dag. Men vi må synliggjøre det, og vi må også se hvordan kan vi levere enda bedre, for eksempel på klima. Klima er en megatrend i samfunnet. Idretten har ikke det så høyt på agendaen som vi absolutt bør ha på agendaen. Men det er også folkehelse, det er inkludering, likestilling og så videre. Mange av disse tingene som vi gjør en masse på, men vi har også et stort potensiale i forhold til å synliggjøre hvordan vi kan ta en enda sterkere rolle. Vi skal ikke bli en folkehelseaktør. Vi skal drive idrett, men resultatet av det vi driver med er folkehelse, god folkehelse. Og det å påvirke barn og unge enda sterkere på klima, for eksempel, som de lærer om i skolen og som har i ryggraden, så er det veldig viktig at vi er også skikkelig fremme i skoene på disse viktige områdene i samfunnet. Men en rekke innspill altså, har vi gitt til, eller gir vi nå til idrettsmeldingen. Og det som er der, at vi har nå prosess internt hos oss selv, og så vil våre høringsinnspill bli avlevert til Kulturdepartementet 3. eller 4. januar på nyåret. Det er prosessen. Så skal det innarbeides, og så skal den til endelig behandling året etter, altså 2021, rett og slett. Det var det jeg hadde tenkt å si om, ja, der ser det datoene. Det var det jeg hadde tenkt å si. Dette er vedtaket fra idrettsmeldingen og idrettsstyrets arbeid i går. Og da overlater jeg ordet til Karen Palvor, vår dyktige generalsekretær. Vær så god, Karen. Tusen takk, Berit. Da skal jeg egentlig presentere oss inn i pølsa. Nøkkeltalsrapporten vår. Vi har levert samordnet rapportering, eller nøkkeltalsrapport, til Kulturdepartementet. Med selvfølgelig reelle tall, men også gode tall på medlemsutvikling, idrettslagsutvikling, kvinner og så videre. Vi har statistikk tilbake i tid og viser endringen de siste 6 årene. Og da ser dere at vi har vekst i idrettslag frem til 2016, som en liten reduksjon de 2 siste årene, men det er i antall idrettslag. Det viktigste er jo i antall medlemmer vi har. Vi har en vesentlig nedgang i bedriftsidrettslag, og det skyldes rydding i tallene. Det skyldes ikke at nedgangen er sånn som står her, men det skyldes rydding. Vi ser at vi har en fin vekst i særidrettslag, og en noe nedgang i fleridrettslag. Medlem i idrettslagene våre har økt betydelig de siste årene. Det er 75 000 flere medlemmer over de siste 6 årene. Og 2/3 av den veksten kommer fra kvinner. Så vi ser at vi øker kvinneandelen, dog bare med 0,2 prosentpoeng i fjor, men det er en økning hele tiden. Og man må også ta med hensyn til denne økningen i medlemskap, at vi har jo befolkningsveksten har i de gruppene som er medlem hos oss, barn og unge, har en nedgang, sånn at den relative andelen vår er en høyere vekst. Det skal vi tilbake til videre senere. Så ser vi jo at kvinneandelen er høyest frem til ca. 20, og så går den noe ned. Så er det på medlemskap på barn og unger, med deltid fra 6 til 12 år og fra 13 til 19 år. Og det som er veldig gledelig her å se, det er den styrkingen man gjør på jenter, som er en av de prioriterte målgruppene våre. Man har sett tidligere at man har færre jenter med, og spesielt at det er mer frafall på jenter. Så å se at man har en sånn positiv utvikling på de gruppene er veldig gledelig. Og her har vi også sammenlignet med befolkningsveksten, så det ser man at på jenter fra 6 til 12 år, så har man en netto økning i forhold justert for befolkningsendringen på 5,9%, og tilsvarende på 13 til 19 år 8,2%. Så det at vi
har jo en utfordring med frafall, og det å se på at vi her kanskje klarer å snu det, er kjempepositivt. Der er noe forskjell i idrettsdeltakelsen i de forskjellige fylkene. Stort sett ligger jo mange som vakasserer på rundt 40, men det laveste i Østfold på 29, mens det høyeste i Trøndelag på 44. Så her ser man potensialet mellom fylkene på å ta en enda større, eller få enda flere medlemmer til en enda større posisjon. Bedriftsidretten, det er den fallende tilbake, det er rydding i medlemstallene. Og det som også er veldig gledelig, det er at aktivitetstallene, altså hvem som er aktiv og ikke bare medlem, sovende medlemmer, som man sier sånn, det øker mer enn medlemstallene våre. Og her har vi en økende kvinneandel, og de holder tritt med befolkningsveksten. Dette er de særforbundene som har mer enn 30 000 aktive, i tillegg til bedriftsidretten som har mer enn 30 000 aktive. Og her har vi stort sett fine økninger, men hvis man ser på de største endringene, som er veldig gledelige, det er at studentidrettsforbundet har en økning på 38%. Det henger jo igjen sammen med flere ungdommer med, flere studenter med, det ønsker vi jo veldig. Norges gym- og turnforbund har 30% økning, og så har vi en tilbakegang på ski, som den største på 17%. Det gledelige for så vidt på ski, det er at det har flatet ut, nedgangen har flatet ut de siste årene, og man hadde en veldig stor økning kanskje inn mot ski-VM i Oslo i 2011, og så har man hatt noen nedgang etterpå. Men Skiforbundet er på saken og jobber for å snu den trenden, og har satt inn mange spesifikke tiltak for å få til det. Og så er det på styresammensetning og kvinner. Vi har en liten økning, 0,2 prosentpoeng de siste årene. Det er jo ikke mye, men det er i hvert fall en pluss. Og vi ser jo selvfølgelig at det er idrettslagene som har den laveste prosenten, og det slår selvfølgelig mest ut, for det er jo der det er flest organisasjonsland med ca. 11 000 idrettslag. Så det er klart det er der vi må snu for at tallet totalt sett i bunn skal kunne endre seg betydelig. Fordeling av alder i styret, så ser man at hvis man tenker at det er kvinneandelen i norsk idrett, det er 41,2%, så har man ganske, så gjenspeiler fordelingen mellom kvinner og menn i styret opp til 50 år, gjenspeiler ganske bra medlemsmassen. Mens over 50 år, så er det betydelig forholdet mellom menn og kvinner skjevt i forhold til medlemsgrupper. Så det er noe man må jobbe med for å snu. Styreledere er for lavt, 25%. Det ønsker vi betydelig høyere. Og igjen så må vi klare, det er for lavt på både idrettskretser og særforbund, det er for lavt på alle sammen, men vi må klare å få med idrettslagene også for å klare å få opp 25%. Administrative toppledere er omtrent akkurat det samme, 23,7%. Så har vi også en vei å gå. Idrettsråd og idrettslag ligger her absolutt lavest. Og har selvfølgelig jo flest. Så det er der man må klare å snu det. Antall kurstimer øker. 29% de siste 5 årene, og 14% i fjor. Vi la om kursene våre i fjor, så derfor er økningen forholdsvis mindre, men 14% er mye. Og her ser dere den fine veksten fra år til år. Men på antall kursdeltagere, det er jo ikke tvil om at det å bygge kvalitet og kompetanse er viktig, for å både få medlemmer, men ikke minst for at de skal være med i idretten hele livet. Det var det jeg hadde tenkt å si om nøkkeltallsrapporten, men den er jo selvfølgelig ute og offentlig. Så skal jeg si noe om digitaliseringsløftet. Det var det som var mest krystallklart fra hele organisasjonen, at man ønsket seg når man startet moderniseringsarbeidet. Når man begynte å kartlegge det, så var alle enige om at digitaliseringsløftet, det skal prioritere, altså det er de fortsatt enige i. Og det som overordnet er veldig fornøyd med, det er vi er omtrent på tid, og vi er omtrent på kostnader. Dette er noe av det som vi har levert og leverer i disse dager. Vi har fått til en inngangsside, en pålogging til hele norsk idrett, hvor du går inn med din hvis jeg logger meg inn, så kommer det opp hva jeg har rettigheter til, og alt hva jeg skal gjøre for noe inn på den siden. Den ble lansert 18. oktober. Vi har forbedret betalingsløsninger og prisstrukturen på betalingsløsningene. Det er jo kjempeviktig for idrettslagene at det er lett
og både behandle betaling fra medlemmene, men det også selvfølgelig viktig at medlemmene kan få lett betalt og foreldre og så videre. Med de VIPs og e-fakturer alt som de standardløsningene som man må ha i et moderne samfunn. Det ble lansert i oktober. Var en enklere løsning for opprette av bruker og bli medlem. Det fullt lansert i løpet av oktober. Forbedret medlemsløsning. Første versjonen av det kom i september, og den forbedres hele tiden. Vi jobber med en ny gratis løsning for arrangementer, som lanseres nå med pilot i oktober. Og ikke minst er vi veldig glad for at vi har en god dialog med tredjeparter, som skal være integrert i vårt medlemssystem. Der lager vi tydelige integrasjonsløsninger som gjør at det blir god kontroll på dataene og god kontroll på inngangene og integrasjonene. Og den første versjonen ble levert i september, og så leveres det ny hver 14. dag. Det er som et løp som har blitt enig med integrasjonspartner vi gjør det på, og er veldig glad for den gode dialogen vi har med de. Det vil jo gjøre overgangen enklere for idrettslagene. Og så om Office 365, som vi skal få ut på alle sammen. Og så kom det neste. Det som vi snakket om her var veldig mye medlemsløsning og hjelp til idrettslagene. Og klart at det er 11 000 idrettslag, det er det viktigste, at det fungerer godt for dem. Og i tillegg så har vi digitale løsninger for særforbundet i idrettskretsene. Kanskje det kommer ut på idrettslagene etter hvert, men det er innsikt, analyse og det er kommunikasjon. Hvordan kan vi få en god dialog og kommunikasjonsplattform? Og hvis du ser der det bildet av, det er hvordan vi har tatt den samordnede rapporteringen i nøkkeltalsrapporten som vi presenterte. Den er nå lagt inn i dette innsikt- og analyseverktøyet, sånn at alle har fått tilgang til den, og det skal være webinarer neste uke med opplæring, som gjør at man kan drille seg ned i sine nøkkeltal og finne ut hvordan er det. Hvor er den gledelige veksten vi har på kvinner og jenter, for eksempel fra 6 til 12 og 13 til 19, hvor er den kommet? Hvem er det som har gjort et smart tiltak her? Hvordan kan vi lære av det til de andre, og så videre, sånn at vi kan få fart på tiltakene mennesker gjør. Og det vil selvfølgelig bli enda bedre fra neste år, for da kommer det inn løpende medlemsrapportering. Fra 2020 så vil vi ikke få den samordnede rapporteringen hvor vi har det mange, mange måneder etterpå, men vi vil være mer ajour, og det vil være 19-tall. I tillegg så vil det være en pilot på kommunikasjonsløsning, hvor vi kan mye større grad rette kommunikasjonen ut. Hvordan nå de jentene, da, for eksempel, hvis man ønsker den gruppen, eller hvordan nå alle dommere i aldersgruppen sånn og sånn, for å rette kurstilbud eller gjøre undersøkelseanalyser, for å vite hvilke tiltak og hva som virker der ute, og kunne kommunisere direkte. Og så er det jo digitale arbeidsformer som gjelder for alle i løpet av høsten. Så her skjer det mye bra. Det vi jobber med, som ikke skal si mer spesifikt, men som vi selvfølgelig også jobber med, det er hvordan kan vi profitere på dette som inntektskilde fremover, helt ut på idrettslagsnivå. Så det jobber vi parallelt med, og ser på hvordan vi skal gjøre det på en god måte. Så skal jeg ta siste saken, og det er internasjonale saker, litt på de forene som har vært på der og hva vi gjør der. Der har jo både kulturministeren, idrettsting og idrettsbevegelsen selv og media vært på at vi skal ha en tydelig stemme ute, noe vi virkelig ønsker idrettsstyret opptatt av. I forrige uke så var vi på ANOCs generalforsamling, altså den nasjonale olympiske komiteene som var representert og hadde generalforsamling. Der var det vel 204 av 206 som var representert. Det var over 1000 mennesker i salen. Og vi tok opp veldig tydelig det med likestilling og godt styresett med hovedfokus på korrupsjon. Og Thomas Bach svarte på direkten om hva de gjorde, tok godt imot den tydelige stemmen som Berit presenterte i den salen, og tok godt imot det, og takket for innspillet og fortalte om hva de gjorde, og at de ville jobbe videre. Og som en del av vårt innspill var også at Norge ønsker å være med og bidra på disse områdene. Nå, fra i dag og til lørdag, så er jeg til Warszawa for å være med på den europeiske generalforsamlingen. Og der har vi foreslått en vedtaksendring som går på kjønnsbalanse, som vi spilte inn i forkant, som vi ønsker å få til, som vi vil ha en tydelig stemme på. Uka etterpå så er det verdenskonferansen i Vada, hvor vi nå er i ferd med å sluttstille det som skal være vårt innlegg. Vi har fått spilt inn at vi vil ha innlegg, og vi er i sluttfasen, som sagt, på hva vi skal ta opp på den verdenskonferansen. Så det har vi
Vi følger godt opp det som Berit sa på det forrige gang vi hadde åpen time, om den internasjonale, hvor man hadde samlet alle internasjonale ledere som har et verv med påvirkning ute, hva vi skal følge opp videre. Det er vi ferdig med å implementere og lage en god plan for på å være med og påvirke i de forene som vi har mulighet for, og på en måte som hun mener at vi har mulighet for å bli hørt på. Det har jeg en til. Ja, en viktig ting til. Hvordan kunne jeg glemme Kristin? For det er jo en viktig stemme. Takk, Finn. Det var jo det skjemme som har glemt Kristin Kloster Aasen, som har blitt leder for sesjonen som skal se på fremtidig sommer-OL. En kjempeviktig rolle å få, og vi er veldig glad for at de har valgt Kristin til akkurat den rollen, og tenker at det er jo et tegn på at norske verdier og norske stemmer blir hørt ute, og vi ønsker flere som skal ha verv ute, som kan være med å påvirke, og da er dette et glitrende. Takk for meg.